tidligere toppsyklist, fallskjermjeger, en gjennomtrent haraus. 2 år er gått siden jeg overlevde på tur med Dagotto. Og selv om han har rukket å bli 60, fortsetter han nå å forfølge flere av sine aller største drømmer. Og jeg har igjen sagt tja til å bli med på galskapen og dra på tur med Dagotto. Hvor er det vi skal, egentlig? Vi skal til toppen. Ja. Det er god trening. Er det noe som heter sandskred? Sandskred, ja. Er det det? Ja, jeg har ikke... Du må ikke utløse. Det er livsfarlig. Ja, selvfølgelig. Alt som slutter på skred er livsfarlig. Hei, hei, og velkommen til På tur med Dagotto. Velkommen til Vadirum-ørkenen i Jordan. Og... Vi har jo kledd oss ut for anledningen, og du kan kanskje forklare hvorfor vi ser ut som vi skal på togaparty. Nå skal du høre. Når jeg var liten, så jeg den der filmen Lawrence of Arabia. Ja. Jeg ble skikkelig fascinert av den filmen, og jeg ble veldig fascinert av han, Lawrence. Det er jo en sann historie, så det er jo fascinerende sånn sett. Ja, Lawrence, han var jo altså en brittisk offiser, som samlet alle beduinstammene herfra til Medina, angrev de tyrkerne som har tatt kontroll i Midtøsten, og så krysset han blant annet denne ørken her. Ja. Og noe sier meg at du har lyst til å følge i hans fotspor. Jeg har faktisk det. Jeg har stor sans for han. Han var fryktløs. Han stupte inn i ting, selv om han kanskje ikke hadde kunnskapene, og hadde tro på at det meste var mulig. Mm. Jeg digger sånne folk. Ja, du digger deg selv, med andre ord. Nei, jo. Det gjør det vel ikke. Det er akkurat sånn beskrivelse, det sånn som du beskriver Lawrence nå, sånn er jo du. Nei. Du ligner jo også. Du er liksom brun i huden, blond i øynene, blå i øynene, og... Lauritz of Arabia, gå i hans fotspor. Ikke noe Lauritz of Arabia, men vi skal gå i hans fotspor, og vi skal gjøre det faktisk på den gamle måten som han gjorde for nesten 100 år siden. Mm. Men har du vært i en ørken før? Har du noen erfaring? Jeg har ikke erfaring, men det er jo derfor vi er her nå. Ja, og så selv i filmen, og selv i det virkelige der, ja. Så blir jo Lawrence advart mot å krysse den ørkenen. Det er akkurat det, og så gjorde han det allikevel, og han klarte det. Jeg føler at vi bare skal stå på, som Lawrence ville ha sagt. Ja. Vi gir gass. Hvordan ville Lawrence sagt det på engelsk? Stå på, gi gass. Christian, we give gas. Og stå på. Come on. Stå på, stand on. Stand on and give gas. Ok. I Jordan skal vi altså følge Dagottos drøm om å krysse Vadirum-ørkenen på kamel, akkurat slik den brittiske offiseren Thomas Edward Lawrence gjorde det under Første verdenskrig, da han samlet det arabiske folk og ørkenens beduiner og drev tyrkerne ut av landet. Men før vi kan dra ut i ørkenen på egenhånd, må vi gjennom en rekke forberedelser, og sammen med Tore Pettersson og Adam Sjølberg skal vi tilpasse oss liv i ørkenen, lære å leve som beduiner, få kontroll på hver vår kamel, og forberede oss på alt av uventede utfordringer ørkenen har å by på. You come here to learn between life. I know. Yeah, you have to kill the goat. Før vi til slutt legger ut på den lange reisen gjennom Vadirum, i kamelsporene til Dagottos store kamel. Helt. Nei, å krysse en ørken er ikke helt ufarlig, Christian. Det skal jeg love. Nei, det er ingenting med deg som er ufarlig, vet du. Det er det. Vi har aldri gjort noe som ikke er farlig. Jo. Hva da? Ja, mange ting. Men vi tar noen forhåndsregler. De kaller jo kamelen ørkenens skip. Hvis du detter av den, så tror jeg du kan være ferdig. Men hvis du faller av den, løper vel ikke fra deg, gjør den det? Jo, det er det de kan. Jeg føler at å hoppe rett på en kamel, det er litt for tidlig. Vi må rett og slett være litt mer forberedt før du ser det der store dyret, for du er jo livredd for både små og store dyr. Jeg har ikke lyst til å ri på noe kamel. Ja, men det må vi. Det er din livsforsikring. Hvis du slipper den, så er 101 ute. Men vi skal trene oss på å holde fast. På kamelen? På lignende ting. Holde fast. Og når Dagotto ikke helt vil røpe hva vi skal gjøre, så handler det som regel om noe som er mer farlig enn det er nyttig. Så nå skal vi ha et flyvende teppe bak bilen, og så skal du henge på. Jeg skal gjøre det samme. Det har jo ikke noe med kamel å gjøre. Jo. Det har noe med å holde fast å gjøre. Skal du kjøre bil, og så skal jeg henge bakpå der? Og så skal du henge på.
pass på hvis det er noen store stein. Da. Kan ikke du passe på hvis det er noen stein? Da? Jo, jeg skal prøve å kjøre utenom de. Ja. Men jeg ta hjelm i tilfelle. Ja, jeg skal i hvert fall ha hjelm. Jeg tar alt du kan tilby. Ja. Ikke vær så nølende. Det var her i Jordan det skjedde. Bilen velter, og Ødegård faller av ned i en... Hva er det, noe stup? Ja, det er, jeg har sjekket at ikke det er noe stup der. Det ble jo en liten konkurranse her. Nå skal jeg kjøre det. Og så skal du få lov til å kjøre med etterpå. Åh, for noe tull. Christian of Arabia, kom an. Ja, men det har gått noe alvorlig talt. Klar! Ja, men ikke noe sånn fort. Det er masse steiner rett foran meg. Ok, klar, ferdig. Nei, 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 nei! Det er akkurat det. Nei, det er ikke sånn. Nei, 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 vent! Du kjører som en villmann. Jeg gjorde ikke det. Jeg tror det er helt rolig nå. Nei, det var... Jeg måtte jo ha fart der. Kom igjen nå, så skal vi kjøre henover der. Jeg skal ikke kjøre fort. Et litt øyeblikk, et litt øyeblikk. Ok? Ja! Rett i busk. Nei, rett i busk. Nei, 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 jeg har gått opp! Nei, det har gått opp! Det har gått opp! Hva har du gjort nå, da? Nei, bare... Jeg falt av på ordentlig. Ja, du gjorde det. Ja. Men du har i hvert fall lært noe. Ja da. Det... Hold fast. Hvor er den andre handsken hen? Der. Og så hjelmen. Den skal jeg ha på. I bilen? Ja. Skal du ha hjelm på? Jeg har en hjelm til, da tar du den andre. Å, men herlig typisk. Er du klar? Ja! Er du redd? Nei! Oi! Der. Det er bra kjørt! Det er godt å henge på. Nå skal han få det vanskelig. Det er bra! Det spruta med sand over meg. Ja. Å, sava heller. Jeg kom et par sekunder lenger enn det, da. Du kom på 1,5 minutter. Jeg kjørte 15 sekunder på det korteste, da. Ja, jeg holdt jo like lenge som du kjørte, da, for å si det sånn. Ja. Jeg kunne ha kjørt så lenger. Så bra, da. Så bra at du gjør det så bra. Men er vi ferdige nå, da? Flott for deg. Ja. Var ikke, meningen var ikke å slå det. Meningen var at du skulle få kjenne hvordan det var. Ja. Drit og lort, sier jeg. Drit og lort. Du, vet du noe? Nei. Nå skal vi altså møte Tore og Adam, gjestene våre. De er to artige skruer. Jeg lurer på så de er på kamel. Tror de har ridd mye? Jeg har ingen kommentar. Med oss på Dag Ottos ørkeneventyr har vi fått komikerne Adam Sjølberg og Tore Pettersson. Sammen og hver for seg har de satt opp en rekke humorforestillinger, og de ble for alvor kjent gjennom NRK-serien Sofa, der vi fikk se at de så på andre TV-programmer. Og mens Adam er glad i natur og villmark og gjerne drar til skogs alene, er Tore livredd for å være mer enn 50 meter unna et vannklosett. Men er du klar for det her nå da? Det kan hende at jeg løy litt. Ja, det vet jeg. Før vi dro, for jeg sa egentlig at det skulle bli litt luksus. Det tror jeg kanskje ikke det blir. Nei. Men jeg trodde også selv at det skulle bli litt luksus, men jeg tror kanskje ikke det blir litt luksus. Nei, jeg tror ikke det. Det har jeg forstått. Men hva er det du gruer deg mest til? Jeg vet ikke. Jeg prøver å nullstille huet mitt, for jeg er jo en bekymret fyr. Ja, det er du alltid, selv om vi skal til byen, liksom, og ta trikken. Ja. Og så har jeg hatt en regel om at jeg reiser ikke til steder som har dyr jeg ikke vet navnet på. Men det vet du jo. Det heter kamel. Slange. Ja. Se, skorpion. Du kan jo masse, du. Jeg bare gleder meg, ja. Ser du? Halla. Salam aleikum. Takk for sist. Ja, takk for sist. Takk for sist. Tor er den som gruer seg mest.
Hva er du skeptisk til? Ja, det er liksom med dyr og at det blir veldig mørkt. Jeg er litt mørkeredd av meg. Ja. Hvis du blir redd, kan du ligge ved siden av Christian, for han er jo redd. Så kan dere to trøste hverandre. Da kan det Christian som blir redd. Da må jeg opp til deg, og så må du til han. Ja, skal vi bare holde sammen? Ja. Har du sett den der filmen? Nei, jeg begynte, og så var den 4 timer, så jeg skrudd av. Ja, dreit vi det. Har du ikke sett den? Nei. Men vi har sett Aladdin. Ja, den tegnefilmversjonen. Hjelper det nå? Nei, men han var en faktisk en offiser fra Storbritannia som var her for 100 år siden omtrent. Samlet alle beduinfolkene, og de slo ned tyrkerne, og de krysset den ørkenen. Og det er det vi skal. Vi skal krysse ørkenen i hans fotspor. Men hva er det vi skal gjøre nå? Nei, vi skal ikke gå inn i ørkenen før om noen dager? Vi skal ikke stube rett inn i ørkenen. Aha. Vi skal treffe en ekte beduinfamilie. Aja. Og bo i sammen med den familien. Og leve som de beduinene, og han skal leve oss en del triks. Beduiner er nomadiske arabere som lever og flytter rundt i ørkenområdene i Midtøsten. Som de fremste ekspertene på å overleve i ørkenen, ville det ha gått at vi skulle bo sammen med og lære av beduinene. Og etter å ha kjørt en times tid innover i ørkenen, kom vi frem til beduinen Sabba og hans leir, der han bodde med sine 2 koner, 10 kameler og enda flere geiter. This is your home. That's my home, where I live. Yes. And my tent and my camel around. Your camel? Yeah. How many years have you been in this camp? This place almost 1 month. Okay. Yeah, but this is like my place in the winter. Okay. And then I move around all everywhere in desert. Oh yeah. Yeah. We feel the raining. Where is the rain come? Which part of desert? We should move there to find the water and the grass for animals. So me and my friends are going to help you with the farm. Yeah, inshallah. Are you ready? Før vi satt i gang med ettermiddagens husarbeid, fikk vi hilse på noen av våre fremtidige fremkomstmidler. He's angry. Yeah. He's angry now? Yeah, yeah. You see? Is that angry? This is angry. The male, especially in the winter, because he look for female only in the winter. Yeah? Yeah. Is he biting or? Yeah, he's biting, yeah. But not all of them. You should take care sometime not to play with him. Is he angry at us or? Yeah, from all the people. He didn't make the difference. Is the normal for he accept camel? Only the, his rider. For å tørre å låne ut kamelene sine til Dagottos ørkensafari om et par dager, måtte vi bevise for Sabba at vi faktisk kunne te oss og leve som beduiner. Og den første testen på veien var å kysse noen av hundkamelene hans. She want to kiss you, yeah. I don't think she wants to kiss me. But seriously, can it bite? No, this female, no. Female, no problem. No big teeth, yeah. You have to kiss my camel, please, huh? Yalla, busy. Han ser skjegget, vet du. To er jo ikke redd i det hele tatt. Har du gjort det, eller noe, Gato? Ja. Nei, det har du ikke. Ja. Du må ta ansiktet bort din, da. Du kan ikke gå fra den. Du, er det ikke du som mister beduin her? Hva er det som har skjedd med deg? Har du mistet helt beduin? Han låste inn i øret. Jeg ble helt sånn varm. Litt overraskende var det ekspedisjonslederen selv som var mest skeptisk til kamelkyss. Den neste testen var å sette opp et ekte beduintelt. Og selv om han nå hadde mulighet til å rette opp inntrykket fra kamelkysseprøven, var ikke Dagotto spesielt interessert i å ta aktiv del i arbeidet. Han var nemlig mer interessert i å være turist enn å være beduin. Kan du ta med noen flere sånne pinner? Ja. Du står bare og ser på, du. Nei, her er det altså beduinjobb til 1000. Det ser så enkelt ut, men det er teamarbeid. Det har jobb å være beduin. Med eller uten ekspedisjonslederens hjelp hadde vi kanskje ikke satt opp det fineste teltet i ørkenen. Men Sabba ga oss tommelen opp, og også denne testen var bestått. Men nå skulle vi omgås og melke geiter. Skal vi inn der? Always when you go inside, you have to close the door back.
Så jeg skal la denne her stå åpen, ja, hvis jeg må løpe ut. For den skulle ikke låses på noen måte, skulle den det? Det er godt. Se, det er godt å holde dem. Dette her er tullete. Vi skal krysse en ørken, men nå er vi jo inne i en sånn innhegning med masse saus. Å, men nå nydelig, Christian! Ja! Kom igjen! Jeg bare driver og sjekker døra. Christian! Kjenner på hva da? Jeg skal ikke bære den. Jo! Nei, nei, nei. Tøye damene! Nei! Kom igjen da, den er jo som er katt! Men jeg skal ikke ha noe. Jeg blir nydelig venn. Jeg skal ikke ha noe geit på meg. Jo, du skal ha geit. Klapp han da. Ikke vær så dum. Du må ikke gjøre det verre. Som den som var mest skeptisk til geitene, var det også jeg som ble satt til å melke. Og i tillegg måtte jeg vise at jeg kunne drikke melken. Bare se at han drikker. Han drakk ikke noe. Jo, det var godt. Og da vi egentlig trodde at vi hadde vært gjennom det meste denne ettermiddagen, så hadde Saba en utfordring til. Ok, du vet du, han sier nå at vi skal lave maten til hele gjengen her i dag. Ja, Christian, kom igjen! Ja, men, nå må jeg bare vite hva som skal skje. Nå skal vi plukke ut en geit som vi skal ha til middag. Tore? Ella? Den der. Godt, du kan ikke bare si, skal vi ta den? Du, han er jo så vidt, han blir ikke gått ut på skolen engang. Det er helt mobil. Da kan man i hvert fall hjelpe. Ja, det der, det har du han! Må du hjelpe han? Mm-hmm. Og så får vi han ut. Ja, ja. Ja, ja. Men du må ikke slippe han! Du må ikke steppe noe, Christian. Jeg prøver, ja. Det er ikke helt... Nei, du må være forsiktig. Ja, da. Hva skjer nå? Hva skjer nå, lurer jeg også på? Vi skal ut. Og litt etter litt gikk det opp for oss at vi ikke bare skulle fange geita. Saba krevde også at en av oss skulle slakte den. Det er noe du må si det før du kjører geit. Du må si bismillah. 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 Name of God. To be... Det er mitt halal. Bism la. Ja, bism la, and then you start. But you know, we are not used to this. We are living in a town, and we buy the food in the shop. You come here to learn between life. I know. Yeah, you have to kill the goat. How you, then you live in desert, no meat, nothing. You have to kill the goat. Kom igjen, så skal jeg holde. Jalla. Kom igjen, så skal jeg holde. Jalla. We have to make dinner for us. Yes, time, we understand, but... Saba hørte ikke på oss, og selv om vi ga tydelig uttrykk for at dette var noe vi ikke ville, la han til slutt geita ned med hodet mot Mekka. Og en av oss måtte gjøre det. Hvordan føles det, Christian? Ikke bra. Nei. Det føles ikke bra. Det var noen gufne sekunder der. Men det var modig gjort, Christian. Mm. Det er jo sånn folk lever. Du må slakte dyr for å ha mat. Problemet er at vi er ikke sett det. Men jeg hadde ikke tenkt å gjøre dette her. Nei. Jeg var imponert over at du gjorde det. Jeg er ikke imponert. Vi har tatt jegerprøven, men hvis du skyder et reinsdyr, så må du slakte det jo. Ja. Sånn. Selv om vi definitivt måtte pushe noen grenser, så hadde vi i hvert fall nå bestått alle Sabas tester i beduinliv og oppfylt kravene til å få låne kamelene hans til ørkenvandringen. Og som festmåltid denne kvelden var det selvfølgelig geit. Servert på ekte beduinvis med ris og et lefsaktig brød som tilbehør. Men appetitten var ikke like stor hos alle. Lefse var god. Ja. Kjøtt også. Jeg synes det smakte fårikål, jeg. Ja. Ja, du sitter og ikke, har du ikke spist noe geit? Ja, jeg har vært borte i det. Mm. Ja, men ta deg litt mer geit, da. Ja, jeg har tatt mer enn nok. Ta litt til, da. Nei, nå er jeg ganske stumet. Det er du ikke. Du har spist to terninger. Nei, det har jeg veldig. Oi! Ta! Ja, men vi herre! Du er god, da. Ja, I get my balls on the stick. But it's okay. Er du helt idiot? Vi skal ikke drikke vårt eget piss. Skal jeg drikke mitt? Det er så sykt, ass. Se her. Dette er koko. Dette her går jo ikke. Skal jeg på nå? Nå har du klart å bestre så mange ting. Nei, nå er jeg bare sliten. Jeg er jævla sint og sliten. Ja. Ja.
Sammen med Adam Sjølberg og Tore Pettersson er vi i Jordan for å oppfylle Dagottos drøm om å krysse Wadi Rum-ørkenen på kamel, akkurat slik den britiske offiseren Thomas Edward Lawrence gjorde under Første verdenskrig. Og for å lære å overleve i ørkenen har vi bodd sammen med beduinen Saba og hans familie, og har gjennomgått og bestått en rekke prøver som skulle til for å få låne kamelen hans. You come here to learn beduin life. I know. Yeah, you have to kill the goat. Så nå var det kamelridetrening som sto for tur. Hello. Hi. Dagotto. Nice to meet you. Nice to meet you. So the camel, when you want to ride the camel, actually, you say istahwi, it means lay your down. Back. And then you just catch this. And to make sure that your legs crossing like this from here. Rent teoretisk virket det ganske enkelt å ri en kamel. For å styre den var det bare å dra tøylene til venstre, høyre eller bakover. Og for å få den til å stå, ligge eller sitte, var det bare å si klart og tydelig fra på kamelspråk. Ich, this mean to let the camel sit down. Yeah. Ja. Og Adam ble den første som skulle sette teori om til praksis. Okay, so I grab on here. And then just go over. Yeah. Oi, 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 Adam, oi, oi! Okay. Det her gikk det jo bra. Du? Ja. Må du sitte og holde balansen, eller? Ja, litt. Ok, you say... Oi! Oh. Det er jo bra. Det her er så du, som du hadde gjort det før. Kjære, sjakka! Det er den strammeste overleppet jeg har sett. Den er strammere enn min av skorgan. Å, sort! Ok. Du, jeg synes dette går veldig bra. Alle har gjort det veldig bra til nå. Oi! Da går! Ja, men i herresland! Han reiste seg opp før jeg hadde beinet på. Ja, men... Det er så typisk. Hva følte du nå, Dagotto? Nå fikk jeg nesten tissen i klem. For å få kamelen til å sitte, skulle man altså si et tydelig irr. Men enkelt av oss hadde litt problemer med uttalen. Er det litt med dialekten at han er vanskelig for å lage den lyden? Kanskje. Det er godt, da. Det er godt, da. Ja, yeah, I get my balls on the stick. But it's okay. Ja, yeah, det var good. No problem. Etter en del prøving og feiling klarte vi tidvis å holde sånn noenlunde kontroll på hver vår kamel. I hvert fall nok til at kameltreneren og Saba mente at vi kunne klare oss alene i ørkenen. Bravo! Men i tilfelle vi skulle miste kamelene eller ikke finne frem til vannkildene i ørkenen, hadde Dagotto en siste øvelse. Men hva er det farligste når vi er ute i ørkenen? Miste kamelen. Ja, altså miste kamelen, det vil jeg jo nesten si er en av de farligste tingene. Men hva hvis vi går tom for vann? Da må vi bare komme oss til nærmeste 7-Eleven. Og det kan være ganske mange mil eller mange timer. Hva gjør vi da? Nå kan ikke du heller si hva du skal frem til. Det jeg skal frem til, det er det at vi frakter jo med oss ganske mye vann. Ja. Er du klar over hvor mye vann kroppen består av? Jeg drikker ikke urin hvis det er det du skal frem til. Ja, altså, hvis du er nummeret før døden, så gjør du det. Er du helt idiot? Vi skal ikke drikke vårt eget tiss. Skal jeg drikke mitt? Nei, det skal vi i hvert fall ikke. Nei. Jo, vi skal teste det. Nei. Vi må være forberedt på alle eventualiteter når vi er ute i ørkenen der. No. Og det er noe som heter destillering. Vet du hva? Kan vi ha en sånn ny stemmegreie på hvem som skal være in charge på denne turen? Dagottos idé var altså å destillere urin, og på den måten gjøre det drikkbart dersom vi skulle gå helt tom for vann. Og uten å love noe om at vi skulle smake på produktet, hjalp vi i hvert fall med å sette opp destilleringsutstyret. Er det her nok, Christian? Å, fytte grunnen, du! Herlighet! I en destilleringsprosess kan man for eksempel gjøre saltvann drikkbart ved at vannet fordamper over i en annen beholder, mens saltet blir liggende igjen. Og Dagotto skulle nå skille sine egne kroppssalter fra vannet og gjøre det om til en ren tørstedrikk uten farge eller smak. Hva lukter det? Nei. Ja, det var ikke... Det lukta ikke galt. Det er en veldig tillitsfull reaksjon du hadde der. Det lukta helt greit.
Herre frelse i himmelen! Er du gæren? Det er ikke snakk om at jeg drikker deg. Det er jo ikke noe farlig. Det er rent, de der hvide flekkene. Ja, det er klamydiaen din. Nei, det er ikke noe. Men tror du det er salt eller noe? Jeg tror ikke du skal drikke det. Nei. Det smaker absolutt ingenting. Det smaker som vann. Æsj, av meg! Ja, men smak nå, Kristian. Du er ikke pinglet til det. Det var helt plain vann, æresord. Jeg kan ta deg handa på det. Nei, nei, det vet du hvor den handa har vært. Okay, du har akkurat vært og tisset. Bare glem det. Du, bare gjør som jeg gjorde. Bare smak, og så er du ferdig med det. Jeg har ikke tid til deg, jeg. Nå skal vi... Ja, ikke lukt på det. Det lukter ingenting. Det smaker ingenting. Hva ser du? Det smaker masse! Nei! Det smaker masse! Jeg må ha noe å drikke! Han gjør seg til! Er det noe å drikke? Det smaker ikke masse! Det smaker tiss! Nei! Det smaker masse tiss! Nei, nå gjør du det til! Pyse! Med litt vond smak i munnen var vi nå ferdige med å forberede oss til å krysse en ørken på kamel. Reisen var delt i to etapper. Den første dagen var planen at vi skulle rekke frem til et punkt på kartet der vi skulle sette opp leir og overnatte, før vi den andre dagen fortsatte inn til målbyen Disi. Og før avreise kledde Dagotto oss opp i beduinklær, brunt og grått til oss, og englevitt til ekspedisjonslederen selv. Og alle hadde vi litt forskjellige forventninger og bekymringer til det som nå skulle skje. Ja, helt ærlig liksom. Helt ærlig? Ja. Jeg føler som hver gang jeg er negativ, så skal alle være så jævla positive. Hva tenker dere egentlig? Jeg tror jeg tenker det ganske mye det samme som deg. Jeg bare håper vi kommer i mars. At man etter halvtime føler at dette er greit. Og så nå skal vi bare komme oss gjennom. Så håper jeg det kan bli litt fint. Ja. Vi kan kose oss litt, liksom. At vi klarer å slappe helt av. Ingen kameler går crazy. En ting som jeg lurte på. Ja. Har vi dopapir med oss? Jeg har dopapir. Men vi må nok ha mer. For vi må, i tilfelle vi skal et eller annet, i løpet av et par døgn. Jeg skal ikke et eller annet. Jo, det klarer du ikke å holde. Det klarer jeg. Jeg har mesterbrev i holding. Har du det? Jeg har ikke mesterbrev i holding. Nei, du har tvert imot. Ja, tvert imot. Høytrykkssertifikat. Ja. Take care of yourself and thank you. Safe trip for you. Yes. Thank you. So you can go now. Nå var det bare å komme seg på kamelene og sette i mars. Men før avreise valgte Dagotto å samle inn flaskene våre og helle ut det vi hadde av drikkevann. Hvorfor gjør du det der? Nei, altså, det gjør jeg fordi at vi skal... Du kunne jo hatt de flaskene vi trenger, da. Vi skulle jo gjøre det her på den ekte måten. Men vi er avhengig av å finne vann. We do it the Lawrence way. Ok. Ja. Hvor skal vi ha, Dagotto? Vi skal den veien. Syd. Er det syd? Ja. Er ikke flink, da. Turen startet altså sydover, selv om dette var en ganske stor omvei til en brønn. Og fordi vi nå ikke hadde noe vann, måtte vi komme oss dit ganske raskt. Men vi hadde store problemer med å få fart på dyrene. Hvor mange kilometer i timen er dette her? En, eller? Ja, fordi det er ikke noe 5 kilometer i timen, altså. Vi kommer kanskje til å bruke mer enn 2 dager, da. Jeg har lyst til å spise hele tiden, han er kaninen min. Ja, har du kanin? Hva er det Adam driver med baki der? Hva er det du holder på med, Adam? Og etter bare 500 meter ville Adams kamel snu. Gå andre veien! Vi skal den veien. Ikke helt rundt, nei. Han har en vragpeis. Ikke hvis du snur en gang til, så går jeg. Hvis vi skal holde det her i tempoet, så kommer vi aldri fram. Ikke begynn igjen. Adam! Ja? Du må piske den i ræva! Og så må du være litt bestant. Jeg kjenner at vi har ikke mye kamel. De kan si akkurat hva de vil. Vi skal ikke den veien. Ja, ok. Jeg ba deg ikke om å reise deg, men det er helt greit. Etter å ha brukt over 50 minutter på de første 500 meterne, kom ekspedisjonslederen frem til at Adam fra nå av måtte taues av min kamel. Jeg tror jeg må binde den der. Den vil jo ikke. Den bør være litt lengre enn det der, for nå kommer den til å gå med glefsa opp i kjøpsa på meg. Ok, litt nærmere her. Ja, skal vi se. Ja, men, sånn. Nei, nei, nei. Se, nå tar du han. Nei, få han vekk, da. Nei, slapp av. Jeg skal ikke ha han her. Se, Kristian. Ta den opp på knotten der nå. Kan du...
Se her! Dette er helt koko. Dette her går jo ikke. Det er trøbbel i gjerdet. Bare gå riktig vei, dere. Ja, men... Ja, men greit. Stå stille, da. For en suppegjeng! Dagotto var nok litt skuffet over at suppegjengen ødela flyten i drømmen hans. Men etter å ha sneglet oss frem i 3 timer, nærmet vi oss området der vi skulle finne vann. Det hadde nå blitt midt på dagen, det var varmt, og vi var tørste. Nå har vi gått herfra, litt syd, og gjennom den passasjen her nå. Her borte til det skal det vannet være. Vi kommer til å bruke masse tid på å lete, og det har vi egentlig ikke tid til. For nå er det midt på dagen, og vi burde være i den campen om 3 timer. Så her kommer det til å bli mørkt. Men jeg må prøve å finne vannet. For jeg er tørst! Det er en hule her oppe! Det er en hule, men det er fortsatt ikke vann. Ok. Det kan jo være en vannkilde som er tørr. Det kan være at den er inne i sprekken her. Ja, gå inn og se. Gå inn og se selv. Ja, men det er jo lettere for du uten kamel. Ikke bli bitt av en slange, da. Men kan vi campe her litt, eller? Må du ha en pause? Ja, jeg er sinnssykt vondt i ræva. Å, fy til grisen, da, Gordo. Ja, men jeg var veldig glad for at vi heiv ut vannet, da. Akkurat nå, for det er så tørst som et bybud. Om du snart drar frem destilleringsmaskinen, da, Gordo. Ja, det kan jo være vi må destillere noe. Etter å ha lett etter vann i bergsprekker og huler i en drøy halvtime, fant vi endelig noe som kunne ligne på en brønn. Her er det noe. Her er det noe. Bingo! Her er den. Yay, vi fant! Har du satt noe i halsen? God. Can't move my legs. Jeg har så vondt at jeg kan ikke fatte å begripe. Jeg håper det er drikkende sted i vannet. Ja, det håper jeg også. Oi, se her. Det er vann. Jeg ville heller ha drukket min destillerte urin. Vil du det? Ja. Æsj av meg. Vi må gjøre det på den ekte Lawrence-måten. Hvis du holder den, skal jeg helle. Her er vann. Det er godt å si at det er rent. Du ser hvor rent det. Du trenger vann. Lukter ikke noe i det. Mm. Har du smakt på det? Har du? Jeg synes det er helt greit. Helt greit? Ja. Det sa du om piss i går. Ja, men nei. Vi skal ha mange timer til. Du trenger det. Ja. Sitter du her og skiter, liksom? Du er skeptisk. Ja, men tenker du på det nå? Vil du heller det enn å dø av tørst? Vi er ikke nærheten å dø, liksom. Nei. Nei. Altså, vi dro for... Mange timer siden. Ja. Men hvor mye er klokka nå? Er det noe som har sånn cirka peiling? Den er 5:30. Vi skal ikke ha klokke på oss. Selvfølgelig skal jeg klokke på meg. Nei, altså, jeg skal ha den klokka. Nei, den. Jo, jeg ser hva den er først, da. Ta den av det, så skal jeg passe på den. Nei, jeg må jo få lov til å ha på klokka mi. Det var jo det jeg sa, at vi skulle gjøre det på den primitive måten. Jeg kan putte den i sekken, da. Jeg stoler ikke på det. Jeg skal passe på den. Vi må bare stå på. Vi må sale på, og så må vi videre. Jeg vet ikke hvordan man skal klare å sitte der lenger nå. Er det ingen andre som har så vondt som meg? Nei. Vi begynte nå å få dårlig tid, så det var bare å komme seg kjapt videre. Ja, men vi herre sånn! Går det bra? Nei! Nei. Det går bra, da er det bare å komme da! Ja da, vi kommer! Med dårlig tid fortsatte vi nå nordover for å prøve å rekke frem til det planlagte leirstedet før det ble alt for mørkt. I et par timer hadde vi god flyt, men Tore, som hadde blitt frarøvet klokken sin, ikke hadde vann og bare vondt i rumpa, begynte også å få problemer med kamelen, som stadig ble mer ustyrlig og sint. Hallo? Hallo? Jeg får ikke styrt noen ting ennå. Ikk! Hallo? Jeg får ikke styrt! Ikk! Ikk! Ikke dra, Tore. Nei, drar ikke. Nei! Slipp, Tore. Ja, jeg holder ikke. Skal jeg på nå? Ja. Faen i helvete, ass. Det går bra. Nei, men det setter støkk i meg igjen. Det er ikke mange... Har de gjort allerede? Det er ikke mange sekunder, så er du helt fin igjen. Nå skal vi bare inn i passasjen, så skal vi snart slå leir. Men han har forandret seg så jævlig. Dette får de til, Tore. Så håper jeg det kan bli litt fint. Vi kan kose oss litt, liksom.
At vi klarer å slappe helt av. Ingen kameler går crazy. Kom an. En, to. Bra, glimrende. Oh. Og så tar du hendene i... Han spiser den. Altså. Perfekt. Nå må du holde. Nå må du holde. Går den opp. Det er glimrende. Hvor mye er klokka nå, tror du? Hvis du ser på sola? Jeg tenker at vi rekker det, men det er jo vanskelig å bedømme avstanden. Ja, men altså, bare vi kommer fram før det er mørkt, så får vi bare raske opp de teltene så fort som bare juling. Ja, vi skal ikke langt, da. Vi skal bare bak den fjellveggen der, og så litt til. Hvis vi tar galopp bortover. Hold deg fast! Takk, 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 takk! Nei, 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 nei! Åh! Var det der noe vits i da? Nei, det var jo ikke det, men... Du har teltet, vet du. Nei, men det var jo ikke vi som gjorde det, det var kamelen. Med noen få kilometer igjen til campen satte Dagottos kamel i galopp, og de andre kamelene fulgte etter. Teltet løsnet, men verst gikk det utover Tore, som var nær ved å falle av i kaoset. Tore holdt på dette, han hang jo på halv tolv der. Tore har ikke sagt noen ting. Nei, han er lamslått. Jeg tror ikke Tore kommer til å si noe mer i kveld. Han er ferdig mentalt. Han hang på utsida, så han hang. Det er ikke sikkert han går på igjen. Nei, du kan kanskje gå over til å snakke med han. Nei, da, ja, jeg skal gjøre det. Som leder så bør du kanskje... Jeg skal gjøre det. Går det greit? Nei, jeg vil ikke på igjen nå. Vil du gå? Ja, jeg er så jævlig vondt og sliten. Men jeg så du hagg litt på siden. Og hva er det som skjedde? Nei, den begynte jo å løpe sammen med din. Så han tryna litt. Ja, det gjorde han. Og da holdt jeg sånn. På å gå av. Det stedet han... Se, han gåter seg. Ja, nei, jeg kan ikke noe for det. Bare le. Unnskyld. Det var ikke veldig. Men du klarte det fint. Ja, det tok ganske lang tid. Men det er litt deilig. Skal jeg si det nå? Det er ikke noe deilig. Nei, det som jeg skulle si... Får ikke noe deilig i det, vet du. Jo, det som er deilig. Nå har du klart å mestre så mange ting. Det er seriøst. Nei, nå er jeg bare sliten. Jeg er jævla sint og sliten. Ja. Ja. Dagottos motivasjonsprat fungerte ikke på Tore. Han var ferdig med kameler og tok nå beina fatt. Det er så jævlig vondt i beina. Det er helt tullete. Men nå håper jeg vi er fremme, liksom. For nå er jeg jævlig lei. Etter 7 timer og 2 mil på kamelryggen kom vi frem til stedet vi skulle slå leir for natten. Og ekspedisjonsleder Lauritz hadde tydeligvis blitt lei av surre og motløsheten i suppegjengen sin, for nå skulle campen opp fort. Ok, nå må vi rett og slett være kjappe her, gutter. Teltet er her. Og mens vi begynte å sette opp telt, måtte sjefen rette på fasaden med sin selvutnevnte stylist. Det er greit. Ja. Altså, i den filmen Lawrence of Arabia så var Lawrence ganske sånn forfengelig type. Ja, det er han i denne filmen også. Må du slutte nå og prøve å gjøre det stramt. Og da Lauritz endelig var fornøyd med turbanen, kom han på at vi ikke hadde fortøyd og salet av kamelen. Nå må vi jo få røya i gir. Nytt ikke stå og tenke. Nei, men denne her må bli en snor. Ja, men drit i det. Bare få tatt av salene. Ja, men det holder vi jo på med. Det står jo og diskuterer om det skal bruke 2 eller 1 snor. Ja, men det går bra, Dagotto. Nei, de må få farta på seg. Det sier du som bare holder med turbanen din hele tiden. Ja, men... Ligger ikke det her opp ned nå? Dere... Den store der skal ikke være der, skal det? 1, 2, 3! Men når mørket tok fullstendig over, var det ikke lenger så nøye med å gjøre alt på den ekte Lawrence-måten. Christian? Ja? Selv om ikke det... vi skulle gå i Lawrence ånd, så synes jeg vi kan tillade hodelykter. Ja. Hadde han hatt hodelykter, så hadde han brukt de. Ja, det er jo et godt argument. Ja, det er jo det. Og etter å ha svelget en aldri så liten kamel, tok det ikke lange tiden før teltet var oppe og bålet var tent. Tore har fått en liten knekk. Han gruer seg såpass til å sove ut at han måtte søke litt trøst. Det er jo fair, det. Du er liksom psykologen i familien. Nei, jeg er ikke det. Han er egentlig det han, altså. Men det her er min greie, for det er det jeg gjør når jeg drar på ferie. Han har aldri gjort det før. Nei, det er første gang i livet. Ja, aldri. Sånn at... Ja, da blir det i hvert fall en opplevelse. Ja, det gjør jo det. Ja, Lawrence, hva synes du om dine medbeduiner så langt i dag? Jeg synes det... Litt motstand må han jo regne med. Og vi har jo egentlig kava litt. Jeg bare droppet av den jævla kamelen, så er jeg fornøyd. Ja. For jeg har så vondt i rumpa at jeg klarer ikke å... Ordentlig sår, liksom. Ja. Painful. Mm.
Jeg trodde dere var vant til hardkjør. For jeg har med meg alle muligheter. Hva mener du nå, da, Otto? Ja, så, jeg trodde de var vant til friluftsliv. Å, ja. Det var det du mente, ja. Ja. Var det noe freist du i natt? Var det noen som var kald? Jeg var ganske kald. Jeg synes det var friskt. Ja, det var friskt. Jeg skulle jo ut og pisse et par ganger, og da grua meg litt grann. Jeg gikk ikke veldig langt, for å si det sånn. Du ser flekker. Du ser flekker. Og Kristian gjorde rett til siden av sekken min. Ja, jeg trodde jeg gikk langt ut, men jeg gikk jo bare dit. Og selv om de fleste av oss var mest opptatt av å ha overlevd en kald natt i en ukjent ørken, var Dag Otto, i likhet med Lawrence, fortsatt mest opptatt av hvordan han så ut. Du er frisør. Er du fornøyd med sveisen? Nydelig. Jeg skal bare få på meg den turbanen så fort som overhovedet mulig. Den setningen har du aldri sagt før. Nei, men skal vi begynne på det her teltet? Ja. Ja. Etter at teltet var nede og kamelene hadde fått seg litt busk til frokost, var det bare å sale på og komme i gang med den siste etappen i Dag Ottos ørkendrøm. Hvordan ser det ut? Ja, det ser perfekt ut, da, sånn som du alltid gjør. Nei, men... Vi hadde nå bare sjarmøretappen igjen, som egentlig burde gå greit. Men rumpene våre var ganske lei av kameler, og kamelene var også lei av oss. Ja, men i svarte, da. Han bare drar hele tiden, vet du. Og da vi møtte på noen frisinnede hundkameler, ble Dag Ottos meget brunstige kompanjong mer interessert i å sjekke dem opp enn å gå fremover. Det er på en måte det siste hindret, da. Kommer seg forbi de der damene der. Ai, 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 ai. Det blir ikke noe høne på det her, altså. Det kan jeg bare love deg. Kom deg vekk, luremus. Skjønner du at det er med som er sjefen? Nei. Og hør han nå, da. Han er kåt og skuffa. Akkurat som Dag Otto. Akkurat. Han skjønte hvem som var sjefen. Så bra. Er det byen? Det må jo være en by. Her ser jeg bebyggelse. Ja, der, ja. Så kult. Og selv om det kanskje var litt større avstand enn det kunne se ut som, hadde vi i hvert fall målet i sikte hele den siste timen inn mot Disi. Velkommen. Shalom. Thank you. Yalla hayya wallah. Shalom. Welcome. Yeah, welcome. Lawrence. Thank you. I mål. Yes. I mål. Det var fantastisk. Yes. Nå skal vi altså ta med sekkene, så skal vi kjøre til Aqaba. Mm-hmm. Der skal vi på et luksusspa, og så skal vi få all den behandling vi trenger. Ja! Dag Otto hadde krysset en ørken på samme måte som Lawrence of Arabia. Men jeg var litt usikker på om han følte at virkeligheten ble som drømmen. Ble det sånn som du hadde trodd, Lawrence of Arabia? Altså, ja, egentlig. Jeg hadde drømt om at, å sidde på kamelen ute der, men det var en fantastisk natur. Det var slitsomt å sidde der så lenge. Så det var artige gjester å ha med. Synes dere det var like gøy som jeg synes det, eller? Tror ikke jeg klarte å holde din høyde på entusiasmen underveis. Jeg hadde jo et par breakdown, det hadde jo ikke du. Jeg har jo ikke delt drømmen din om å krysse en ørken med kamel, men jeg er veldig glad for at jeg gjorde det. Og så er jeg veldig glad for at Kristian også var med, for da hadde vi en sånn alliert underveis da. Når du ble helt klinkokosgæren, og jeg hadde litt lyst til å drepe deg med den kniven. Men det klikket jo for Lawrence også, så dere er jo ganske like på mange måter. Det er altså, eventyrlystne, ja. Klikker litt av og til, ja. Og litt forfengelig. Forfengelig er jeg ikke, men det var deilig med. Se at dere er skjær! Det var en god avslutning. Ja. Takk for turen. Fantastisk moro. Det er ikke fisk. Nei, dette er te. Veldig søt. Neste gang drar vi til Thailand med Morten Ram og Einar Tørnqvist for å finne indre ro gjennom buddhismen.